sånn det går an. Og her til Sagerund har vært ute og vi kan jo sperre faen etter. Han er aldri her, han er liksom. Faen! Ole! Thomas! Åh! Jeg ser faen, sitter han nå! Hva gjør du her? Hvor flyger ræva til meg? Hva er det du sier? Jeg flyger ræva til meg!